dere få lov til å bli med og se hvordan vi gjør det i håndgården vår. Det er banditt. Røver, hei røver. Det er så fint. I dag skal jeg prate om pelsstell, sjekking av hund. Vi skal også vise dere hvordan vi gjør det, hvordan rutiner vi har. Her en Buddha. Den kott. Jeg kott på skal være stjerna vår i dag. Halla. Hei. Så det vi pleier å gjøre, først og fremst, slapper ut en og en hund. Så mokker vi skit i den respektive garden, og vi bytter vatten. Mens vi mokker skit og bytter vann, så får hver og en hund fritid ut til luftegården. Til å springe og herje og leke seg. Så tar jeg en sjekk på hver hund. Jeg sjekker klør, sjekker pels, så sjekker jeg tenner. Etter vi har tatt den daglige helsesjekken, så får de mat. Nå skal jeg vise litt pelsstell med en ekotto. Ekotto, kom! Ja! Kom meg hit! Her lukker fint! Det som er litt sånn spesielt dagget på pelsen på denne årstida, rundt våren og sommeren, er at de begynner å miste vinterpelsen sin. De har jo mistet allerede mye fra før, men det er noen ganger som må jeg hjelpe dem. Det kan hende at de har floka som de ikke får ut selv. Og da går jeg løs med kammen. Skjønt jeg? Jeg går løs med kammen. Du liker å bli børsta, eller? Ikke like det beste, ikke det beste, ikke det beste, ikke det beste. Sånn. Så deilig å få av pelsen, altså. Nei! Her! Nei, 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 kom hit, du! Kom her! Kom, my child! Ah, så god! Halla, gutten! Jeg har også sjekket når jeg legger seg ned sånn. Det er tenger. Nå er en ekotto en gammel mann. Han er 9 år. Så han har ganske slitte tenger. Det har vært litt for mye rart. For eksempel begge hjørnetengene, egentlig alle hjørnetengene, er knekt. Det er livets harde dager som har sørget for det. Vi har også sjekket en ørene hennes. Sjekket for sår, eller om det skal være noe krypdyr, et eller annet som drit mitt skal være der, da. Sjekker også kløren. Ja, den må ligge der, da. Du, kom her ned, den må ligge der. Kom her ned. Sjekker ko for klo. Sjekker at de ikke er for lang. De ikke er skadet, at de er så som de skal være. Så jeg bare sjekker allmenn tilstanden til bikkja. Har det bra. At den jeg er fornøyd med livet, og jeg ikke liker han blir av, som jeg kan også, han er det. Og jeg er glad litt.